Starten har akkurat gått på kvinnenes eneste stafett før VM denne sesongen, og det Norge med startnummer 4, Tiril Udnes Weng, går første etappe. Ja, det blir jo en liten generalprøve da før VM-stafetten I Oberstdorf senere I vinter, men vi får ikke den tøffeste motstanden vi kanskje skulle ønsket oss. Sverige mangler to av sine beste, Russland mangler to av sine beste, heller ikke USA har det beste laget. Så her det duket for norsk stafett-triumf. Charlotte Kalla går første etappe for Sverige her. Russland kan bli en sterk motstander for Norge I VM. Her går Kirpichenko. De litt redusert, russiske mannskapet. Ja, definitivt. Uten Julia Stupak som sliter med forkjølelse og Tatjana Sorina som ødela at leddbånd ute en 4 ukers tid. USA har toppet laget sitt fra start med Rosie Brennan. Diggins går andre. Så det Laukli og Patterson. De har også et par sterke utøvere som ikke går I dag. Det bra med snø I Lahti, men det ikke så lett å smøre I klassisk her. Det pluss 1 grad I lufta, så vidt på minussida I snøen. Og så det litt sånn at det tørrere da, på de øverste delene av traséen her, men de fleste ser ut til å hamne på en klisterblanding. Mye universal klister under disse skia her. Litt ny snø I dag tidlig, og så det blitt litt mer pluss, og det har skjedd litt I timene før start her på smøresiden. Russland har for øvrig 2 lag med her, også Mekriokova som var litt på halen av feltet. Skal vi ned den utforkjøringen hvor det var et ordentlig fall I går da Caitlin Patterson fra USA gikk ned og tok med seg mange I feltet. Det en liten ildopp der for Tiril Udnes Weng hvis vi ser på dagens etappe med tanke på VM I Oberstdorf. Klarer hun seg bra her så hun selvfølgelig også svært aktuell for denne etappen I VM. Pakket godt inn her Udnes Weng, prøver å holde seg unna av trøbbel I bunnen her av den lengste motbakken I denne klassisk delen. Stopper helt opp der, så det som må passe på å hoppe litt ut før da, slik at de ikke mister for mye fart inn der, slik som Mekriokova gjorde. Kirpichenko I det røde startnummeret lengst fremme. Tyskland med Laura Gimler på den første etappen gikk ikke I går. De har også tatt inn Victoria Karl som ikke gikk gårsdagens fellesstart. Finland har Johanna Matintalo, vanligvis en bra klassisk løper. Det så vi under Tore Ski også, så hun skal kunne henge bra med her. Så Udnes Weng blir gående utenfor sporet, og hvis det blir tørrere og tørrere lenger opp her, så skal du være litt forsiktig med det. Ja, det spørs om de har en fornuftig klisterblanding eller ikke. Det vel mye som tyder på at de norske har det. De hadde jo fenomenale ski her under skiathlon-konkurransen I går. Ligger på baksynet til Charlotte Kalla her da. Udnes Weng ble nummer 14 I går. Blir litt tøft på tampen av den fellesstarten. Rosie Brennan går første etappe for USA, hun som var så sterk I desember og lenge I Tour de Ski. Og så ble det litt tungt på slutten av turen, og hun var ikke opp mot sitt aller beste I går heller. Og det har vært typisk fra det renna vi så I går. De som gikk Tour de Ski har vært litt preget av det og slitne under konkurransene her I Lahti. Vi skal høre vi med Tiril hva hun tenkte før dagens stafett. Skal kjøre ned mot stadion nå. I studio sitter du, Astrid Jakobsen. Hva tenker du om den norske lagoppstillingen? Kalvo gikk jo bedre enn Udnes Weng I går, og vi har også noen andre alternativer til VM. Hva tenker du? And also Russian second team, a little bit struggling there behind.
second team to start i Natalia Merikova. Inn da, halvveis på første etappe, 2,5 kilometer, har vært litt avventende stemning, slik det ofte de føler seg litt fram. Ja, det forventer at det ganske samlet felt faktisk på denne første etappen der, Tyskland med Laura Gimler. Det selvfølgelig spennende at Tyskland helt oppe der. De hadde en ganske bra dag I går på herresiden da, med blant annet unge Moch, som var helt oppe og slåss om plass topp 10. Ja, det var en stor opptur. Han skal gå siste etappe for herrene til Tyskland senere I dag. Lydnesveng henger fint med her. Legg også merke til Charlotte Kalla da, som fikk korona I høst og har jobbet seg tilbake. Trent bra, fungert bra på trening, men var litt usikker på formen I konkurransesammenheng her. Det gikk veldig bra I går. Nummer 7. Det var en stor opptur for Kalla. Ja, det dessverre fint inne I leken her, men spørsmålet jo litt, tåler hun to løp på to dager etter en sånn sykdom? Og hvordan hun I kroppen etter denne helgen? Så vi må vente noen dager før Kalla har fått alle svar på hvor hun står. Hun glipptak opp på det aller bratteste her. Vil jo tro at Martin Thalo, som har vært så god I klassisk I det siste, skal vise seg litt fram Når vi kommer ut på denne andre runden, og går hun I hvert fall fram I sitt spor med nummer 5 der. Ikke alt for stor fart I tetgruppa forløpig, så det bra samlet felt her. Rosie Brennan har vist litt sviktende form I det siste, men her har hun holdt seg langt fremme for USA. Ja, det ikke tegn på at ikke alt for stor fart der. Ganske lett også for Kirpichenko å henge med. Det sånn at uten en sveng nå føler at hvis hun med inn her, så har hun gjort jobben sin. Da kan Therese Johaug skride til verket på andre etappe. Ja, skal jo ha mange gode forutsetninger for å være en god første etappeløper til uten en sveng. Har bra rykk I kroppen, tøff I huet og en bra utholdenhet. Egentlig, ellers har jo en tvillingssøster Lotta Udnesveng som aktuell, Anne-Kjersti Kalvå, Maiken Kaspersen Falla gikk jo veldig fint her under VM-stafetten for 4 år siden. Så hvis luftveiene der holder, så kan jo også hun bli aktuell etter hvert her. Tiril Udnesveng gikk jo veldig fine prologer I de klassiske sprintene på Lygna og NM, som skal ha fart til å kunne kjøre hardt den siste kilometeren her hvis det blir seg mulighet. Ja. Bare for å fullføre stafettresonemanget, vi har et par løpere til som kunne vært gode da. Anna Svensen og Katrine Harsheim for eksempel, begge gode klassiske 5 kilometer løpere. Så vi skal stille et godt stafettlag uansett hvem som får muligheten. Føler I hvert fall greit Tiril Udnesveng her. Også for Kalla så står det litt på spill denne helgen her, og ikke minst I Falun neste helg, for å slå seg inn på enkelte distanser I VM. Ebbe Andersson og Frida Karlsson jo selvskrevne der. Jeg har nok veldig lyst til å gå 10 kilometer skøyting, for eksempel Kalla. Jeg har nok lyst til å gå stafetten også. Ja, det ikke bare å slå seg inn på det laget når Frida Karlsson og eventuelt Linn Svan tilbake. Nei, da det 3 plasser okkupert, så da kan det fort stå mellom Charlotte Kalla og Emma Ribom, men også løpere som Maja Dahlqvist kan være aktuell på en 5 kilometer. Åh, Gimler spinner der, har ikke fest I det hele tatt I bånd der, og da taper hun flere meter. Det der koster også. Ja. Og det langt opp til toppen her, og det litt bløtere snø nederst I trassen, tørrere opp mot toppen. Ja, gikk det ordentlig skjeis for Tyskland på noen få meter. Ja, nå holder stanga fint her, Tiril Udnesveng. Hun og Martin Thalo holder både USA og Sverige litt bak her. Russland viser litt svakhet her, Kirpichenko, slipper noen meter til Kalla. Blenden går jo på en voldsom innsats. Husk også at USA blir sterkere etter hvert. Altså, de kommer jo med Sadie Bjørnsen da, som skal gå I Falun til uka. Hun har valgt et helt annet opplegg denne sesongen. Nettopp fordi at hun ofte har vært for tidlig I form. Derfor har han utsatt sesongstarten nærmest Sadie Bjørnsen. Ja, altså hvis Caldwell holder følge på en første etappe, Bjørnsen kan følge på andre. Og med Diggins og Brennan på de 2 siste, så ikke det et dårlig lag. Ellers har jo USA valgt å ikke bare toppe laget, men de vil også teste litt Matt Whitcomb, da den amerikanske treneren, vil teste litt Jessica Diggins og Rosie Brennan på en klassisk etappe her. Ellers jo de selvfølgelig svært aktuelle også I skøytede etapper. Niskanen viste ganske bra form I går, men spørs om det holder mot Therese Johaug. Nei, mye tyder på at Therese Johaug kommer til å avgjøre stafetten her på den andre etappen. Mononen.
Kjører her nå. Hvordan går det med Udnesveng? Det helt optimalt det vi ser her? Nei, slipper Martin Tallo litt. Ja, I trøbbel. Og Kalla kommer også bedre opp mot toppen. Litt småstiv nå til Udnesveng her. Ja, jobber hardt her for å holde bakskinen. Og dette den siste bakketoppen nå. Men Finland kommer antagelig til å veksle først her. Ja, og de har sterke Kertoniskanen også på andre etappe. Litt usikkert kort veteran Månån på tredje, men så har de jo Permakoski til slutt. Mm. Så Finland har et potensielt pallag I denne stafetten her. Også et andre lag I denne stafetten, de hektet av. Der går veteran Råpanen siste etappe. Det jo bare Russland og Finland som stiller med to lag. Det kunne Norge ha gjort, men da måtte de tatt med to løpere til, I og med at de bare hadde seks som kunne gå I går. Oi, se hvor bra Kalla glir inn bakfra. Ja, det både en kombinasjon at du kommer bakfra og sånn sett kan smette forbi på slutten, men har nok også litt bedre glid. Og Kalla hadde en fin stigning utover på etappen her. Gikk fort opp på toppen. Det var jo voldsomt, da. Det var jo en tre sekunder oppe på toppen. Da Norge også inne igjen. Glir inn Finland. Ja, vi får et ganske samlet felt inn til første veksling, akkurat som forventet. Vi må vel si at fem lag så å si samlet her. Ja, det skiller ikke mye ut. Rybom kommer til å gå ut et lite sekund foran Therese Johaug. Men Finland vil vekse først, har bestemt seg ja. Månån. Det skal stå Finland øverst på lista etter den første etappen, og det gjør det også. Nå Niskanen. Rivom Johaug I gang. Men det skal mye til at det står Finland øverst etter to etapper når Norge stiller med Therese Johaug her og nå. Slipper hun å møte Frida Karlsson på denne andre etappen. Det må hun trolig ut mot I VM I Oberstdorf. Men har med seg Tour de Ski-vinneren Jessica Diggins her da, så nivået bra. Tyskland. 26 sekunder ble det altså fra midtveis på denne andre runden. Da ble det ingen god opplevelse da for Laura Gimli som har VM rett og slett på hjemmebane. Hun går jo for klubben I Oberstdorf. Synd for Hennig. Kunne virkelig hengt med de beste her på den andre etappen. Positivt løp her av Johanna Martintalo fra Finland, men også Tiril Udnesveng gjør jobben henge med tetgruppa, og det var oppgave nummer en. Ikke gjøre noen store feil, bare være med slik at Therese har et godt utgangspunkt. Ja, så går det ut her. Johaug bakerst I denne rekka foreløpig. Hvor lenge skal hun holde seg der? Og Nepriajeva som kanskje det eneste sikre kortet på det russiske laget I VM og de som går I dag faktisk. Ja, gikk bra mot slutten I går og slo Kalla I spurten. Therese. Ser Rybom over toppen. Hun jo rask, var på pallen I Val di Fiemme I den klassiske sprinten der, Rybom. Ja, Rybom har nok ambisjoner om å gå VM-stafetten for Sverige. Men da kan enda hun slåss først og fremst mot Charlotte Kalla, faktisk. Litt stresset her, Johaug. Kommer seg ikke helt fram dit hun skal. Prøver å finne en vei fram. Ja, så det jo sånn at de snart går inn I et utforparti der Jessica Diggins bra. Så kan det være bra å være I ryggen på henne ned der, og så prøve å gå I langmota som ikke langt unna nå. La oss høre hva Johaug sa før denne stafetten. Therese Johaug, at du skal gå andre etappe veldig lite overraskende. Hva din oppgave for dagen? Andre etappe jo, skal gå fort fra start til mål og prøve å få mest mulig sprik I feltet. Så får vi se hva jeg klarer I dag. Det ikke alle lag som stiller helt toppa her. Det bra sjanse for at Norge tar det. Ja, vi har nok på papiret om å si at vi favoritter. Det det ingen tvil om. Så. Men han skal aldri si aldri stafett til stafett, så han nødt til å kjempe for å starte mål. Har Ebba Andersson sjans mot Heidi Weng I en spurt? Nei, jeg vet ikke. Alt kan jo skje, men Heidi var noe sterkest I går I hvert fall. Inn I den bratteste og lengste motbakken. Nei, opp her, Johaug, må gjøre det. Ja, kommer det opp. Det fornuftig det holder seg I ryggen på Diggins og noen andre utfor, og så heller begynne å gå I denne langmota som den I gang med. Niskanen allerede lukket å få en advarsel fra juryen. Nå smeller Johaug til. Ja, og Therese så god I dette partiet at hun fort kan rett og slett pulverisere dette feltet bare I løpet av en langmote. Men det var nok en fordel at de andre hadde henne bak I bunnen av bakken, men se her hvordan hun langer ut, og da strekker det seg ut med en gang. Ja, dette tøft på både Jesse Diggins og Emma Ribom og de andre. Endelig var hun fremst I sporet, og da bare smeller hun til.
håpet for de her at det tross alt bare en 5 kilometer, så det litt lettere for de her å følge Therese enn det hadde vært på en 10 kilometer for eksempel. Så har altså Norge Fossesson på neste etappe og Weng deretter nummer 2 og 3 i gårsdagens renn. Tyskland fikk det tøft da inn mot slutten av etappen dessverre og ble hektet av. 26 sekunder var det ved veksling. Ja, og det mer enn nå. Det går gjennom her 33 sekunder bak med Katarina Hennig. Kylönen for det finske andre laget. Ja, det interessant. Hun også en av de som slåss for å komme på i VM-troppen for Finland. De sliter med å få opp mange nye navn. Da. Det mange av de her gamle kjente med unntak av Martin Talo. Diggins gjør alt den kan her. Ja da, sier jeg. Og de har jo ikke lenger bak enn at de skal gli inn dette her. Ja da, de Bergen første gang, men de skal en runde til, så... Ja, og da slipper hun til fra bånd. Men det klart, det ikke sikkert det blir så stor luke ut av dette her. Nå skal vi følge med Ribom, som har sluppet de to foran. Kan de svenske skiene være så gode at hun kan gli dette helt inn? Charlotte Kalla kjørte i hvert fall veldig fint i det partiet forrige runde. Det kan være Kallas ski, det kan være hennes form, men det kan være også at Sverige har noe lurt akkurat i dag. Ja, vi skal følge med litt nå. Og her, Kalla kom som en kule i stad. Virker som Joa glir bra i front. Ja, han holder bra unna for både Niskan og Diggins her. Den som glir dårligst er Diggins her. For her kommer både Sverige og Russland susende langt bakfra. Ja, Russland Nepreajeva kommer jo alltid fram i sånne partier da. Hun enorm akkurat i sånne partier. Kjører kjapt hva Tiril Lundnesveng sa etter sin første etappe. Tiril Lundnesveng, du gjorde jobben din, sier Torger Bjørn Følle, sånn selv da. Ja, jeg gjorde i hvert fall det. Ikke at utgangspunktet til Therese var noe dårligere enn det jeg hadde når jeg startet, men jeg ble stiv, så jeg kjenner at det mangler et lite hakk opp på formen for at jeg så orker å gå og pushe ordentlig med Sira, men nei, jeg greit fornøyd. En liten lykke på toppen, men så kjørte dere inn. Var du nervøs der? Ja, jeg tenkte nå på toppen at det her kan vi ta igjen, for det så stor fordel å komme bakfra. Men optimalt sett så burde jeg vært helt rigg. Joaug slipper det ikke helt inn på seg. Hun holder trøkket her inne på den flate stadion. Ja, og da det en ny bakke igjen som venter i motbakke sånn, og da skal den luka bli større. Han glir forskjeller her, altså. Ja. Russland med Nepreajeva her har gode ski. Det var ikke noe luke å snakke om inn i første bakken ut etter runding her. Niskanen 1,6 sekunder bak Joaug. Joaug lå litt bak i køen i dette partiet i stad. Nå kan hun bruke kreftene sine, så får vi se hva som skjer da. Også Katarina Hennig fra Tyskland sliten etter Tour de Ski. Hadde flere gode etapper under touren og var litt preget av det i går, i likhet med mange andre tourløpere. Ja, tapt en 17 sekunder på denne første runden. Og se på Joaug. Jager fart overalt. Ja. Det var nok et veldig bra klassisk del på skiathlon i går, og så var ikke skøytedelen opp mot det aller, aller beste. Derfor ble heller ikke seiersmargin så stor denne gangen. Nei, rundt halvminuttet, rett under. Ser ut som det prøver. Jeg var sliter litt oppover. Sammen med Diggins og Ribom. De småstive allerede, og de har ikke begynt på langmota enda, altså. Nei, dette bare oppvarmingen på den siste runden. Ikke sikkert de føler det sånn, men... Neida. De store utslagene kommer til å komme fra... De kommer i bånd om ett minutt, og nå har jo Auge dem på gaffaren her. Ja, jeg synes Kerto Niskan klarer seg fint, altså søstra til Ivo Niskan her. Hun holder faktisk den luka ganske bra. Jeg skal Finland rett og slett gå opp og bli nummer to i denne stafetten, for Norge vinner vel. Laura Mononen har neste mot Fossesholm. Det er klart at Sverige med Lovisa Modig, det et spørsmålstegn på den tredje etappen, så sånn sett skal Finland klare seg bra. USA gjør seg ferdig med sine beste løpere nå. Det bra ut for Finland. USA har toppet laget. Finland har mer et jevnt bra lag. Altså Mononen på tredje etappe har jo også masse erfaring på en sånn etappe. Selv om nok skulle ønsket seg i hvert fall tre etapper i klassisk det finske laget. Det vil jeg tro. Men Niskan holder bra unna. Det langmota som blir den store utfordringen for Niskan her. 3-4 sekunder bak Joaug i bånd. Skal vi se hva det oppe ved punktet.
Ja, fin åpning på bakken her av Niskanen. Kommer nærmere altså slutten av kjøringen der. Niskanen I ferd med å finne formen der. Gjorde en bra skiathlon I går også. Skal vi se hvordan det går med Nepreya Vako bak der. Og dette her hun god til. Klassisk teknikken, den sitter veldig godt for tida. Litt mer å gå på skøyting innimellom. Får sekundering her. Snart oppe ved punktet. Sverige, Russland og USA holder seg samlet foreløpig. Ja. Therese siger litt ifra stresset som vi kanskje hun hadde litt I start på etappen. Det ser ut til å være borte her I hvert fall. Nå går hun ordentlig godt på skien. Ja. Øker litt til Finland I bakken her, men ikke dramatisk mye. Niskan klarer seg foreløpig bra. Det stykket til toppen. Det 5,7 sekunder. Ja, vel så bra going av Niskan her som klarer å lange godt ut der bakken ikke så bratte. Så det Diggins som får en bitte liten luke til Nepreya. Den kommer Nepreya til å gli inn igjen. Ja, 17 sekunder jo selvfølgelig mye da. Diggins Tour de Ski-vinneren litt sliten etter Toren. Og uten Per-Erik Bjørnstad å smøre klassisk ski, så det krevende å få trygt feste opp. Ja, sliter litt med det. Virker som slett litt med glien også I dag. Vi får se om det samme skjer igjen, om Russland kommer bakfra nok en gang. Opp mot dette punktet her, det litt tørrere I snøen da, så hvis man har litt for aggressivt klister, som vi sier, så kan det begynne å ise litt. Et annet glipptag her for Joa gå. Det stemmer ikke 100%. Nei, Keito Niskan gjør en god etapp og holder nesten avstanden her. 5,7 sekunder var det. En ny måling ved veksling. Siken over den siste toppen selvfølgelig her I Nyskanen. Da kan den hive seg på stavene og få kjørt litt utfor. Tok en del over bakketoppen der, Johan. Ser vi også Teemu Paasanen, den finske sjefen, sekundere Niskanen der. Og Finland I ferd med å gjøre en god stafett her. Finland da med Mononen Permekoski, mens Norge har Fossesson Weng. Therese Johaug har for øvrig 17 verdenscupseire I stafett. Det jo Bjørgen som foran. Hun har rekorden med 20 verdenscupseire. Den kan Johaug slå. Ja, Therese setter rekorder nesten hvert eneste skirenn hun stiller I for tida. Riktig som at Bjørgen så god form at hun kunne gått inn på stafettlaget hun også. Ja, observert I Nordmarka går det sammen med Ella Gjømle og Tara Garrity Moats. Såpass, ja. Kombinert en av de største gullfavorittene, kombinert kvinner I Oberstdorf senere I vinter. Hun som vant det første verdenscuprennet noensinne tidligere denne sesongen. Så ser jeg inn til veksling da, etter de to klassiske etappene. Therese gjør en god etappe og rykker ifra, men jeg må si at også Finland og Niskanen leverer minst etter forventningen her og holder Finland inne litt I seierskampen her. Det var 5,7 sekunder. Så tar de til høyre her, for nå skal det ut på skøyting, og der står gårsdagens Thor Fossesholm. Sitt store gjennombrudd internasjonalt da, med andreplassen I går. 6,9, taper bare ett sekund fra langbakken og hit. Laura Månåden rutinert som få til å gå en tredje etappe. Nå jobber hun ikke heller, hun har gjort det en periode. Nå satser hun på heltid igjen. Avstanden var 17 sekunder til amerikanerne, det ble 24 sekunder. Og Sverige da, med Modig, mens Laukli, halvt norske Laukli, skal gå for USA. Og Louisa Modig da, som har gått for klubben I Bore, da vi ikke så langt unna norske grenser inne I Torsby. Har bare gått 7 verdenscuprenn, og nummer 30 I går den eneste gangen hun har tatt poeng. Therese gjør en god andre etappe. Hun skal nok slippe å gå siste etappen under VM I Oberstdorf, slik hun måtte under Seefeld-VM. Det blir nok en andre etappe. Det kan det fort bli på Niskan nå. Diggins flyttes nok til en skøyteetappe, og vil jo være en spennende ankerkvinne for The United States of America. 5 kilometer skøyting, det skal være rimelig perfekt for Fossesholm. God teknisk, gjorde et godt teknisk løp I går. Også klassisk der hun har slitt mest. Det var kanskje det hun tok det store steget fra det hun gjort før I vinter. Litt sånn artig situasjon. Hun har åpnet litt pent I rennene sine denne sesongen. Gått sterkere og sterkere. Hvis hun åpner for pent her, så øyner Månåden en mulighet. Har ikke tapt så mye ut her, tror jeg. Nei, hun står I fare for å bli litt for ivrig I Månåden her også da. Ja, det I hvert fall helt klart. Og det litt småsliten... Lovisa Modig som går her. Du ser, det ikke samme flyten på henne som en
Ebba Andersson for eksempel, eller Linn Svan. Nei, men har fått en luke til sine følgesvenner allerede nå. Nechavskaya skal jo ikke være så god, den med 16 I går. Stilig med Laukli, Konnerud norsk-amerikansk. Ja, har altså flyttet til Norge for en tid for å bli bedre på ski når college-sesongen ikke ble noe av. Nydelig going på ski her. Tenkte at du junior bare og går virkelig voksent og fint ut her. Ser litt sånn avslappet ut da faktisk. Og ikke brukt alt for mye krefter på den åpningsfarten her. Jeg har ikke så mye erfaring fra dette. Var vel på ett av de norske lagene under Lillehammer Helga forrige sesong. Men ikke på første laget Fossesholm. Det ser ut som også Finland har bra tak på skiprepareringen I dag, og månen kommer helt greit I gang her. Og vi har altså Krista Permekoski til slutt. Litt nyttforkjøring her, så snur de 180 grader her, og så skal de opp igjen på baksiden av de største hoppbakkene I Lahti. Fortsatt samme fine flyten, ganske stabil og fin I kroppen, så det forsvinner ikke så mye kraft når du går her. Det går liksom ned I snøen og skaper framdrift. Vi hører med Fossesson da, hva hun tenker om at hun fikk gå tredje etappe I dag. Ja, Helene Marie Fossesson, da ble det Heidi Weng som fikk ankerjobben. Hva synes du om det? Det helt supert egentlig. Heidi en rask spurter og ja, det var egentlig, altså jeg var kanskje mest gira på en skøyteetappe og det fikk jeg, så jeg strålende fornøyd. Og jeg tror laget vi har nå kommer til å være, ja, det helt supert. Hvordan ser du for deg at dagens stafett blir? Nei, det jo mange sterke lag. Vi har jo både Sverige og USA, Russland, Finland, så det mange som kan være med oppe der og kjempe, så jeg tror det blir et rotterest fra start, egentlig. Men Norge har det sterkeste laget på papiret, va? 6,9 var det altså ved veksling, var det blitt nå. Det ser ut som månen han har fått det litt rann. Ja, det ser også ut som Fossesholm etter en litt kontrollert åpning har gått tøffere I denne bakken her. Da Mare Månen bittelitt håp I den første motbakken, og så hun feide fra 15 sekunder. Og det litt spennende med Louisa Modig, da, som for det første det ganske sensasjonelt at hun går en stafett for Sverige. Det har jo sammenheng med selvfølgelig at Frida Karlsson først går igjen I Falun til uka, og at Linn Svan, ankerkvinn til Sverige, står over denne helgen. Har da tapt 9 sekunder fra start på denne etappen, Modig. Laukli her. Stor oppgave dette her for Laukli. Trives litt I motbakken, du nevnte litt under NM, litt sånn gamle Liz Steven-takter over Laukli her. Ja, har los her I de bratte bakkene, så kommer hun litt tilbake igjen. Så kommer Tyskland da med Victoria Karl. Ja, hun alltid et spennende kort. Vi har snakket om det mange ganger før. Hennes juniorkarriere jo suveren. Så har hun ikke helt klart å ta steget I senior forløpig. Et 14 bak her. Tyskland var et 10 bak, så har tapt 4 sekunder til Fossesholm så langt. Bra motor, sterk I kroppen, teknisk en del å gå på fortsatt, Victoria Karl. Med 11 her, finske andre laget med Joenso. Ja, med råpånden til slutt, tidligere Lassila. Hun vel født på 70-tallet, hun ikke det? Ja, rundt 1979-80 der. Helene går I hvert fall også fint her. Hun virkelig satt inn støt altså opp mot topppartiet der. Nå ser det ut som hun går fort på flaten nå. Skal hun nedover og mot Lahti-svingen. Hør hva Johaug sier om sin etappe. Therese Johaug, hvordan var det å beinfly 5 kilometer I de finske skoger? Nei, det jo hardt og brutalt da, når vi bare går I snøve 11 minutter. Så nå det på en spiker, men jeg synes jeg løste det på en bra måte. Og når Tyril kom bak, eller vekslet nummer 3 der, så bestemte jeg meg bare for å ligge bak og finne roa, og så klinke til inn I bakken der og løkkes med det, så godt fornøyd. Du klarte å riste av deg. Alle tror du at noen dag kommer til å komme opp til Norge igjen I løpet av stafetten nå? Ja, jeg ser ikke sånn ut. Helene går jo fantastisk bra, så det skal hardt gjøres nå, tror jeg. Men stafett stafett. Det få som kjører lagt I svingen så bra som Fossesson. Det der fikset hun veldig bra. Ja, sterk utfor kjøring. Nå gjelder det å gå rett inne på stadion. Det et virvar av mønepanner og rett trasser å gå I her. De øvde mye på det her før helgen. Ja, det gjelder å orientere seg litt. Nå finner vi en Fossesson, og det skal vel ha blitt mer enn 15 sekunder her nå. Ja, mønepanner de blå løypemarkørene vi ser her. Eller
V-boards. Det har blitt mye mer enn 15 sekunder. Ja. Har jo blitt knust nedover her Nonnen, som åpnet litt hardt for sin del. Du har jo noen dårlige erfaringer også på tredje etappe. 27,1 sekunder har det blitt. Ja. Nei, hun er ikke helt som hun var I sine beste dager, men hun satser altså på heltid her, og målet å gå I Oberstdorf. Modig, kjempe på. Innsatsviljen der, men teknisk må hun ha litt å gå på. Ja, det veldig mye å gå på, men det tøff jente. Hun bor jo sammen med Oskar Persson I Värmlandsområdet. Dette andre gang hun går verdenscup utenfor Sverige, da. Så hun har ikke mye erfaring på dette nivået. Men vi må være klar over det at når vi kommer til VM, så blir det et helt annet svensk lag med Frida Karlsson inn, kanskje mot Therese Johaug på andre, og med nye spurtfantomet I Sverige, da Linn Svan mot enten Fossesholm her, eller Heidi Weng. Og kanskje Kalla I mye bedre form, eller en annen løper. Så det blir en helt annen stafett. Og da kommer også Russland med Stupak, tidligere Belorukova, inn på laget igjen, og Tatjana Sorina. Altså det VM-stafetten for kvinner blir noe av det mest spennende denne VM-vinteren her. Fossesholm viser at hun fortjener tilliten hun har fått her, og får en veldig god opplevelse. Det bra å ta med seg det til VM. En ting å gå juniorstafett her I Lahti I junior-VM for et par år siden. En annen ting å gå verdenscup her. Det blir jo ikke VM junior for Fossesholm denne vinteren. Hun bruker all energi inn mot VM I Oberstdorf selvfølgelig. Vi ser også at dere kan lese på NRK.no om at den tyske treneren til Russland, Kramer, han litt kritisk til at Klæbo ikke har dukket opp I Lahti denne helga. Ja, de ønsker selvfølgelig å møte alle de beste, samtidig så må man selvfølgelig ha respekt for at de løpere som ikke ønsker å gå I sånn situasjon nå, at de også står over. Det å vise samfunnsansvar både å ikke delta, men også å delta. Så tror jeg Russland skal få motstand uansett om Klæbo her eller ikke på stafetten. Til herrene som går om ikke så veldig lenge her. Der har vi Simen Ekstad Kryger som ankermann mot både Alexander Bolsjunov og Sergei Ostjogov. Det bare å glede seg. Ja, norske gutta nummer 1, 2, 3 og 4 I går. Så da må vel de ta favorittstempelet. Har jobbet mye med å forbedre seg I flatere terreng, eller lett terreng som vi litt misvisende sier noen gang da. Og prøver å få litt lengre arbeidsvei, skape lengre trykkfaser og på vei til å bli enda mer komplett hun også. Bedre dette enn det hun gjorde for ett år siden. Har nok gått flere 5 kilometer de siste 2-3 årene enn konkurrentene I denne stafetten som kan disponere denne distansen. Og Monon litt under press, har fått en liten pause nå, det ser ut som hun trengte den. Det blir tøft herfra og opp igjen på baksiden av hoppbakkene. Husk at USA har Kathleen Patterson på siste, Russland har Maria Istomina. Så det klart finsk andreplass fortsatt mulig. Det jo Ebba Andersson da, for Sverige som kan bli tøff for Finland mot slutten her. Ja, de var jo da så mye som 16 sekunder bak, og det ikke trygt for Finland. Ebba Andersson bør starte lenge bak. Ja. Fin flyt fortsatt på Fossesholm her. Litt kontrollert den første snøve kilometeren, og så har hun bare gått rett ifra måneden. Oppover her. Se, 27,1. Hva det har blitt her. Jeg tror det har blitt en god del mer. Først der kommer måneden. 20 sekunder på klokka allerede. Det hun bør tenke mest på egentlig hvor nærme Sverige bak. Det blir spennende og modig. Holde liv I den finnkampen. Ja, nei, jeg skikkelig preget her nå av måneden. Selv om hun samler seg bra opp mot toppen, så dette en skummel luke, altså med tanke på særlig Sverige som dukker opp I bildet bak her. Det blir 10 sekunder mer til Norge. Modig her I rygg på Nechavskaya fra Russland. Og Laukli, hun gir seg ikke, går heltmodig her. Ja, drar til alt I motbakken her. Får masse god internasjonal erfaring her nå. 16,3 sekunder mellom Sverige, eller Russland da, og Finland. Nå modig snart oppe på toppen her for siste gang. Skal de kjøre nedover. Det har vært gjennom den svingen hvor Bolsjunov og Holund kjørte I hverandre I går nå, og på vei opp bak
lagt I svingen oppe på toppen der, Fossesholm. Liksom har litt å kjøre med også etter denne utforkjøringen. Ja, står og løper veldig fint her. Og du var litt inne på den. Et kort løp I skøyting noe av det hun aller sterkest I per nå. 5 kilometer skøyting en glimrende øvelse rett og slett for Fossesholm der du I karrieren nå. Hun kommer til å bli god på det aller meste, bare gi henne litt tid. Det lett å glemme at hun faktisk junior. En så selvfølgelig del av laget nå. Hva det og fikk fortjent plass også på elitlaget til denne sesongen. Det var fornuftig at de tørte å ta inn junioren her. Monon gikk jo også tredje etappen her for Finland under VM I 2017 mot Astrid Unholt Jakobsen I studio. Det må jeg si gikk Norges vei. Det går Norges vei her også. Astrid var god form under det mesterskapet. Ble flere medaljer. Litt betenkt de finske lederne her nå, for det Sverige. Ja. I front bak her nå, hvor Laukli. Ville Oksanen som dametrener for Finland da, har med seg Glenn Lineholm I staben. Ebba Andersson skal være bedre enn Permikoski nå, men ja, 16-17 sekunder. Det kan gå. Permikoski kanskje bedre I en avslutning enn Ebba Andersson, så den duellen der blir spennende med dette utgangspunktet vi ser ut til å få. Ja. Og fortsatt USA ganske bra inne I leken. Laukli gir alt her. Fossesholm gjort en kanonetappe. Avgjort denne stafetten til Norges fordel. Hvis det ikke skjer noe veldig rart her. Heidi Weng får igjen et strålende utgangspunkt når det hennes tur til å gå siste etappen. Ja, og nå får hun teste seg litt som ankerkvinne. Det kan fort være Heidi Weng som også avslutter for Norge under VM I Oberstdorf. Luka I hvert fall betryggende. Det ingen grunn til å stresse for Heidi Weng ut her. Nei, det ingen Linn Svan som på bakskinnet denne gangen. Det kan det bli senere. Det veldig sannsynlig, og da blir det en helt annen skål og et annet løpsopplegg. Men det alltid greit å få en sånn gjennomkjøring her med tanke på stafetten også. Ta mye tid på Finland den siste kilometeren her. Fossesholm kjører fantastisk nedover og sikkert også veldig god gli. Og Monon har et Norge-kompleks på tredje etappe. Hun ble knust av Astrid Ullenholt Jakobsen her for 4 år siden. Nå det junior Fossesholm som bare kjører en av lasset. Ja, gikk ut 6,9 bak og nå det blitt 51,8. Nå Permikoski stikker ut og Permikoski har bare 8,2 sekunder. Til Ebba Andersson. Ja, det skal utgangspunktet være I minste laget med det skøyteegenskapen og den formen Ebba Andersson I. Og der får Laukli endelig gitt dette klappet til Caitlin Patterson. Ja, de har toppet laget rett og slett USA for å henge med så lenge som mulig. Det en typisk amerikansk strategi. I langrenn I hvert fall. Ja, det artigere selvfølgelig for Brennan og Diggins å gå med de beste enn å bli gående langt bak, så jeg skjønner litt tankegangen nå. Her kommer Victoria Karl, de litt I ingenmannsland akkurat nå, ja. Tyskerne. Ja, synes hun har unngått UL I dag, hun har jo en tendens til å være innblandet I noen småkluss Karl, og ender gjerne med et fall eller to I løpet av en konkurranse. Lurt å ligge helt alene I sporet da. Man ser her, det sprer seg ut oppover. Ebba Andersson presser dobbeltdansen her for å ta inn på Permikoski. Ja, vi inne I den skøyte traséen her igjen. Altså, det litt annen type bakke å gå her da. De står mine virker å ta sjansen og gå med Ebba Andersson. Presser hardt bak der. Permikoski som også gikk samme etappe under VM-stafetten for 4 år siden. Samme på fjerde, samme på tredje og samme på andre etappe. Det bare at Aino Kajsa Sarin ikke med nå lenger. Kan jo åpne litt rolig da, Permikoski. Gå seg litt inn I løpet for å henge med når Andersson kommer. Og så Andersson mulig å ta på slutten. Ja, det blir tøft både I Stomina og så Caitlin Patterson her. Patterson skal ikke være god nok til dette her. Falt I går også. Fikk seg nok en trøkk eller to. Det var ikke få løpere som kom bakfra der og krasjet igjen når hun lå og sprella I svingen. Neida, men med Sadie Bjørnsen tilbake I form til VM så det ganske bra for Finland. Og Oksanen her så ser det ganske lyst ut også, selv om Sverige blir tøff her. Ebba Andersson har jo sagt at hun sleit hele Tour de Ski etter det som skjedde I høyden de første dagene. Se Ebba Andersson tetter den luka kjapt. Ja, veldig kjapt. Og det hun har jo også ofte fått ry på seg for å ikke være noen spurter, Ebba Andersson, men hun har jo blitt litt bedre og spurtslo, I hvert fall Jessica Diggins I går, selv om hun tapte for et par andre da. Ja, så hun ingen kasteball lenger, Nei. Men hun nok en type løper som
Finland tror de kan ha sjans mot. Men også, også Permakoski kjenner Tour de Ski I kroppen. 8 tøffe løp, løp delvis I høyden. Det sitter litt igjen da. Seidereng full av selvtillit. Gikk et bra NM, og gikk også bra I går. Ja, funnet seg selv igjen. Det var jo en tung opplevelse for hun I Finland I slutten av november, da hun ble litt satt ut av koronasituasjonen, men det fungerte bra I går og ser fint ut så langt her. Ja, og får nok ikke testet avslutningsegenskapene på dagens stafett. Nei, får ikke testet egentlig sånne dueller eller noen sånn lureløping underveis. Men vi får håpe at det en ganske god luke på siste etappe I VM også. Spennende å se litt farten mot Ebba Andersson da. Ebba Andersson gikk ut akkurat ett minutt bak Heidi Weng. Nå kommer de opp mot punktet. Det ser ikke ut som Finland har tatt noe særlig inn på Weng I hvert fall. Det var jo 51,8 bak Permakoski. Ebba går rett forbi her. Ja, for å utnytte sin styrke. Husk at Ebba også ble kastet inn I VM-laget til Sverige her som junior I 2017. Da gikk hun en helt godkjent tredje etappe. Hun mye bedre nå. Ja, mye bedre. 6 sekunder raskere enn Heidi Weng har hun gått på de første 1,3 kilometerne. I Stobina her. Som lagkammerata med Bolsonov og har ikke Kramer som trener, men Juri Borodavko. En 0,3,9. En ganske god åpning også av I Stobina. Mens Caitlin Patterson har falt litt av som forventet. Det blir litt for spakt dette. Ja, men jeg tror den amerikanske treneren Matt Whitcomb får gode svar tross alt. USA hadde en kanonstart på denne sesongen på damesiden, men også litt på herresiden med en førsteårsjenior Gus Schumacher. Ja, viste seg fram litt I går og en topp 10-plassering han. Så USA hadde en strålende sesong med Diggins Tour de Ski-seier som det virkelig høydepunktet. Mens Rosie Brennan også 2 seier I Davos var stort. Fikk ro på seg til å åpne I fornuftig fart her. Det litt som å gå en intervallstart dette her for Heidi Weng her ja, I starten. Ja, det. Og så blir det alt annet en intervallstart for Ebba Andersson og Krista Permakoski her. Det noe ekstra I duellene Sverige-Finland, altså. Det enda mer enn Sverige-Norge det. Duellerte med Marit Bjørgen I denne traséen under VM på hjemmebane Permakoski. Nå det Ebba Andersson. Ja, det hun nok kanskje glad for, men jeg tror hun var enda råere for. Hun hadde I hvert fall mer overskudd på det skiathlonløpet enn det hun har denne helgen. Det blir litt sjamøretappe for Heidi Weng dette her. Hun har egentlig fått en fin oppkjøring inn mot VM her, Heidi Weng. Passer med konkurranse kanskje I det siste også. Litt på Lygna I Norgescupen, litt under NM på ski I Trondheim, og så får hun 2 veldig gode og viktige renn her. Vil være medaljekandidat på 3 individuelle øvelser, Heidi Weng. Skulle tro det, sammen med Fossesholm og gullfavoritt Johaug. Så får vi se hva som skjer på sprintstafetten. Om de velger en distansetype løper, så kan jo Heidi Weng være en av de som aktuelle. Nei, det blir en ny finkamp her, Sverige-Finland, I kamp om andre og tredje plass. Permakoski ofte god I utfordrepartiet, men jeg synes hun ser litt sliten ut. Ebba ser en tanke pigger ut. Finkampen, den tradisjonsrike landskampen mellom Finland og Sverige I friidrett, som går annethvert land I hvert år. Ja, jeg vokste opp med denne, Jan. Ja. Årlig foretelse. Og fortsatt... Mye trøkk rundt den. Ja, Permakoski som forventet god utfor partiet nå som etter forbi Ebba Andersson, mens Ebba Andersson trolig vil prøve seg I de tyngste stigningene her. Andersson gått 9 tideler da, raskere enn Weng på de siste 100 meterne ned hit, så Weng holder god fart der fremme alene. Ingen fare. Ser at det gnistrer ikke av Permakoski, eller hun går egentlig på rutine her og prøver å gjøre det så billig som mulig, men hun får ikke noe gratis Permakoski I dag. Istomina taper litt mer enn nå, så det virker ganske trygt for Finland og Sverige med tanke på Russland. Så kommer Patterson. 1,17 var det ved 16,3 kilometer. USA har jo vært 6 ganger på pallen I verdenscupen I stafett, men har aldri vunnet. Nei, de kan kanskje gå bort og vinne verdenscupen sammenlagt denne vinteren. Jesse Diggins leder jo verdenscupen sammenlagt, og da går vi tilbake til 1982 da. Bill Koch vant jo den første verdenscupen, den offisielle verdenscupen. Det var mange inoffisielle før det.
Og her Ebbe Andersson I gang. Nå går hun til I bakken her, og da ryker strikken for Permekoski med en gang. Det var langt nede I bakken. Ja, det så litt sånn ut, og Permekoski så helt pumpa ut inne på stadion. Brukte all sin rutine, men Ebbe rett og slett mye sprekere I dag. Hentet 8 sekunder I denne bakken på den første runden, og bruker den samme bakken til å rykke fra nå på siste runden. Hun gikk fortest av alle opp siste etappen på Tour de Ski Alpe Cermis. Der tok hun sin første verdenscupseier, så dette lett mer. Ja, kanskje enda sprekere nå enn I Tour de Ski. Det ser bra ut dette for Ebba. Ja, det ikke så lang bakke her, eller? Nei, hva sies? Det tror jeg Permekoski rimelig fornøyd med akkurat nå. Ja, det litt annet å gå noen korte strekk som det her I motbakke kontra en alpinbakke. Det blir litt annen måte å løse det på. Det går I antall høydemeter omtrent I unna enn I en hoppbakke her, og det blir noe annet enn en slalombakke. Det bra. Det ikke noe å si på Heidi Weng her, eller? Det går greit, og jo ikke pressa I det hele tatt. Her I dette området var involvert I det som skjedde rundt Charlotte Kalla på 3 mila I VM her. Da var det tett mellom løperne. Kalla brakk staven og var satt ut av medaljekampen den gangen. Det bare sånn som skjer. Ja da. Så de legger ikke skylda på Heidi Weng sånn sett, men her klarer hun seg fint. Så det fortsatt litt diskusjoner rundt hvem som skal gå ankeretappen for Norge I VM. Det står nok mest mellom Heidi Weng og Helene Marie Fossesholm. Og selvfølgelig formen I VM avgjør mye der, og ikke minst hvem som mest innstilt på der og da å gå en sånn etappe. Man må føle seg litt komfortabel med det hvis det skal være fornuftig. Fossesholm rykket jo fra VM på slutten I går. Men det var 15 kilometer. Kjørt her, Permekoski. Ja, det klart med Tour de Ski og en treningsperiode etter det, så kan godt hende at du trenger en uke eller to til før hun oppe på kjempenivå igjen. De norske går jo med overskudd her da, rett og slett på kort sikt her. 53,1 hadde hun til Ebbe Andersson Heidi Weng, før Ebbe Andersson startet sitt råkjør ut på denne siste runden. Det blir spennende å se utviklingen der også. Litt irritert I går Ebbe Andersson da pallen glapp. Ønsket Norge tilbake I verdenscupen, men var litt sånn passe fornøyd bare med å ha 3 norske jenter foran seg og bli nummer 4. Det klart, nå var det Heidi Weng og junioren var foran der. Jeg ikke glad I det. Nei, ligger jo ikke å se 3 norske på pallen selvfølgelig, Ebbe Andersson. Nå går hun fort her. Ja, har byttet klubb da, har forlatt moderklubben Sollefteå. Det den som fortsatt klubben for Frida Karlsson. Hun har flyttet klubbmessig til Piteå. Hun bor jo I Østersund, men hun går lagkammerat da med Charlotte Kalla I Piteå. Har tatt inn over 8 sekunder på Heidi Weng her på den siste runden. Ja. Permekoski, 56 bak, ja. Ja, seier og ristet av hun også. Gjennom noen flate partier og teknisk krevende utforkjøringer, så hun I stand til å hente inn noen sekunder på Andersson, men ikke så mye som det her da. Nei, og det lite stykke til toppen nå, skal over broa der, mens Heidi Weng godt I gang og nede den første utforkjøringen. Ja, har lyst til å vise seg litt fram og sette inn litt støt I bakken her. Ser pigg ut I dag. Ja da, gjør det. Jeg har ikke blitt presset i det hele tatt. Så da har hun fått godt sitt eget løp, egentlig. Hun var litt engstelig. Det første oppholdet I Finland I år avbrøt jo verdenscupen I Ruka. Denne helgen så virker det som Heidi Weng I normal utgave I Lahti. Det bra. Ja, Ola Vigen Hattestad, en av dametrenerne vi så oppe på kuren der. Han og Ole Morten Iversen har jo ansvaret for damene her. På den lille toppen som ligger bak lagt I svingen og skal kjøre ned mot den igjen. Andersson har ingen finsk løper I herlene, så da går det mot svensk andreplass her. Hun går som om hun har det. Trøkker til det hun har her oppe denne bakken. Ja, Ola Vigen Hattestad sa vel at det var 45 sekunder ned til Sverige, og det stemmer jo bra med våre offisielle rapporter det. Marie Bom så vi der. Glad for å få være med på denne andre plassen. Ja, han har gitt opp han finske sekundanten her, og han kunne vært ivrigere hvis han så at det var håp. Ja, da, men det klart Norge går inn mot en oppskriftsmessig seier her, men vi skal huske på at Russland mangler 2 av sine beste. Sverige mangler 2 av sine beste, så det forventet at de utklasser de andre akkurat I dag, Norge. Ja, full kontroll for Heidi Weng. Norge med Tiril Lundnes Weng, Therese Joag, Helene Marie Fossesholm og her Heidi Weng.
gjør en suveren stafett. Norge fortsatt ikke slått I verdenscupstafetter siden november 2009. Seiersrekken, den består her I Lahti. Og dette kan fort være VM-laget I Oberstdorf også, men da blir det et sterkere Sverige de møter, et sterkere Russland og et sterkere USA. Forholdsvis kontrollert feiring her I målområdet I disse tider. Og Ebbe Andersson gjør kort prosess med hjemmehoppet Permekoski tross alt her. Ja, hvis hun blir brukt på en tredje etappe I VM, så hun en farlig løper. Har stor kapasitet og kan gå fort over 5 kilometer, det ser vi I dag. Ja. Vi får ikke den ordentlige generalprøven da, når både USA, Sverige og Russland stiller med så svekkede lag. Det bare Norge som har toppet laget egentlig. Går 17 sekunder fortere enn Weng på den siste etappen, men Weng tok ikke ut alt. Dette stort for Modig og Ribom I alle fall. Ja, Ribom har nok litt ambisjoner om å gå I VM-stafetten. Det kan nok ikke Modig ha noen realistiske forhåpninger om. Permekoski. Var sliten nå. Ja, det her ble tøft. Liker ikke å bli godt fra selvfølgelig på hjemmebane her I Lahti. Jeg har sett egentlig blytung ut I dag. Altså, jeg tror hun har virkelig gått I kjelleren for å trygge en plass på pallen til Finland. Ja, så seig ut I starten også I går. Nå hadde full kontroll her. Russland med et redusert mannskap I denne stafetten. Det holder til fjerde plass. Holder USA greit unna. Men Stupak kommer inn igjen etter hvert. Det gjør forhåpentligvis også Sorina. Og da Russland mye tøffere å slå. Ja, spørsmålet om Istomina her har plass på laget. Men det som det skal være. Kvinnestafett I langrenn verdenscup, det blir gjerne norsk. Husk at Charlotte Kalla klarte å lure Marit Bjørgen på Beitostølen tilbake I november 09, men etter det så har det stort sett vært Norge, altså. Men Sverige har vunnet OL, og Sverige har vunnet VM I mellomtiden, så det skal vi ikke glemme. Regjerende mester Sverige. Uten Stina Nilsson, men de har fått inn Linn Svan I stedet. Ja, det ikke noe svakere lag de kommer til å stille denne gangen hvis alle friske og raske, så de norske trenger å være helt på topp for å ta det. Tyskland inn på sjetteplass. Det sprakk allerede på første etappe. Ja, fikk litt å tenke på her egentlig. Det gikk jo bra lenge på den første etappen med Laura Gimler, men så var det litt bråstopp, og da var de aldri helt med I leken, heller ikke Victoria Karl, og heller ikke Pia Fink. Pia Fink som lå I grøfta I lang tid etter dette massefallet I går. Håper fikk en bedre opplevelse I dag. I alle fall kommer det finske andre laget da med Roponen, superveteranen. Ja. Flere ganger verdensmester I stafetten. Hun kommer aldri til å gi seg med langrenn. Men det norske laget, fullstendig suverene, seiersrekken den holder seg. Ikke lenge til vi gjør klart for herrestafett her I Lahti. Da vi tilbake. Sendingen fra verdenscupen I langrenn sponses av Ris Bilglass, skifte og reparasjon av bilglass. Kjøpmennene I Spar og Eurospar. Og elektronikkskjeden Elon. Norge sterkest I Lahti foran Sverige og Finland. Astrid, I dag gikk Tiril Udnes Weng første etappe, Therese Johaug andre, Helene Marie Fossesolden tredje og Heidi Weng den fjerde. Hvordan ville du tatt ut VM-laget på stafett for de norske kvinnene? Skulle vi tatt ut I dag, så tror jeg faktisk jeg hadde kjørt det samme laget som går I Lahti I dag, og jeg tror det derfor de har valgt å teste det oppsettet I dag også. Men du mener at Tiril Udnes Weng kan få kamp om plassen på den første etappen? Ja, det jo det svakeste kortet, sånn som ting ser ut akkurat nå, og at jeg tenker at Anne Kjersti Kalvå kan være en joker som kan komme inn og overta den første etappen. Tiril Udnes Weng måtte slippe litt på den første etappen. Du har tatt en nærmere titt på hva som skjedde der. Ja, jeg synes ikke at Tiril gjør sitt beste løp I dag. Hun blir rett og slett litt sliten. Dette avslutningen av første etappe. Det bare noen 100 meter igjen til veksling. Og her ser vi at hun blir trippende. Veldig, veldig korte steg. Og hvis du sammenligner med Kalla der, som har en mye, mye større aksjon og får mye større fremdrift. Dette på en måte litt for svak, tenker jeg, I en første etappe. Ser vi det litt I sakte film. Og hvis man ser her...
Charlotte tar mye terreng I hvert tak og får på en måte en bra avslappningsfase her, mens Tiril blir rett og slett stående litt imellom. Alt for kort og litt sånn forsiktige tak, og får egentlig alt for dårlig fremdrift, og egentlig for svak I akkurat dette partiet. Hva skyldes det at Tiril Lundesveng ender opp med å gå sånn på slutten av første etappen? Jeg tror det en kombinasjon at hun har kanskje ikke sin beste dag fysisk, så hun rett og slett stiv, og så hun kanskje ikke på en måte voksen og moden nok som skiløper til at hun klarer å holde teknikken når hun blir sliten. Det det liksom den ypperste eliten som får til. Men kvinnene var sterkest I Lahti. Straks det herrenes tur. Det klart for stafett om få minutter, men først skal vi få en rask nyhetssending her på NRK 1.